I 2025 da Stavanger 900 år, og det ikke bare Stavanger som 900 år, det Domkirka og bispedømmet som vi skal feire. Og når vi sier at Stavanger 900 år, så det fordi at rundt 1125 da sto Domkirka ferdig, og med det begynner fortellingen om Stavanger som by. Ja, det jo ganske enormt at byen vår blir 900 år gammel, og vi tenkte I programkomiteen at hva kan orkestret tilby som gave til byen? Og så tenkte vi kanskje bestille verk fra levende komponister som skulle være liksom inspirert av byen. Så blir det en sånn bukett av gaver som bidrar til lang tid. Dette prosjektet har vi kalt for essensen av Stavanger, og det består av bestillingsverk som urfremføres frem til 2025. Nå har vi begynt med den første komponisten, Ståle Kleiberg, og han fikk verket sitt presentert I sesongåpningen I august 2022. Verket hans heter Byen og menneskene. Jeg jo imponert over den profesjonaliteten som symfoniorkestret her har. Det har jo blitt en voldsom utvikling I senere, I hvert fall I løpet av den tiden jeg har holdt på med dette. Så det at en klarer å gjøre et stort program som dette her på den begrensede prøvetiden en har, det veldig imponerende. Virkelig veldig imponerende. For meg å komme tilbake igjen til hjembyen min, og ikke bare som besøkende, men faktisk å utøve yrket mitt her, det en stor ting for meg. Den neste komponisten Eivind Buene, som en av de mest spennende norske levende komponister. Han har da skrevet stykket som heter Brent. Det å tenke på Stavanger gjennom lyd var ganske morsomt. Og det klart, for oss som kommer fra Østlandet så det veldig vanskelig, eller det umulig å ikke tenke på olje når man tenker på Stavanger. Jeg vet det mange andre ting å snakke om, hermetikk og flate strender og mye fint. Men den første lyden som slo meg var lyden av en såkalt seismisk kanon. Og det et apparat som de sleper etter båter, og så hvert 10. sekund så fyrer den av et sånt luftskudd, veldig sånn sterk lyd. Ute på Solastranda der, og stå og se utover den der utrolig flotte horisonten. Jeg var der en veldig grå dag med en som bor her I byen, som guidet meg rundt, og så sa han at han hadde vokst opp på den stranda, og som guttunge så var det liksom, det å være på stranda, det var alltid forbundet med lyden av supply-helikoptere, som hele tiden kom og gikk. Så da tenkte jeg, ja, det også en interessant lyd, lyden av et helikopter, hvordan kan man få et orkester til å på en måte høres ut som en helikopter. Jeg var også interessert I dette med lyder av klokker, så arkitekten som har ansvar for oppussingen av Domkirken, han tok meg med opp I tårnet, så kunne jeg stå der og slå litt på klokken og ta opp lyden av det. Og verket kulminerer I at alle disse klokkene på en måte eksploderer I orkestret da. Og der på en måte, og så går alle de klokkelydene etter hvert I oppløsning I den tynne lufta, og så vi tilbake igjen ut I den flate horisonten med en stor grå vestlandshimmel. Det et kjempespennende jubileumsprosjekt, og det at de inviterer inn komponister fra resten av landet og inviterer de til å kjenne på og tolke hva Stavanger det kan gi oss et nytt blikk på Stavanger og gi oss noen nye refleksjoner som vi ikke har tenkt på før. Og det også dirigenter fra hele verden som skal være med å sette opp disse her verkene. Så det at det et jubileumsarbeid som også har betydning nasjonalt og internasjonalt også en kvalitet ved dette. Ja, så det selvfølgelig alltid spennende å gjøre noe sammen med symfoniorkestret, fordi det en institusjon som veldig stolt av og som betyr mye for byen. Ja, det sånn vår gave til byen fra byens eget orkester.